Eiendomsfolket. Vi skal lese ifra 4. Mosebok, kapittel 24, og fra vers 15. Til vers 17. Så bar han fram sitt syn og sa, så sier Bileam, Beors sønn, og så sier mannen som har fått sine øyne åpnet. Så sier han som hører Guds ord, og som kjenner kunnskapen fra den høyeste, som skuer et syn fra den allmektige, han som faller ned med åpnede øyne. Jeg ser ham, men ikke nå. Jeg skuer ham, men ikke nær. En stjerne trer fram fra Jakob. En kongestav reiser seg fra Israel og knuser Moabs panne og bryter ned Sets slekt. Amen. Vi skal også lese ifra Titus kapittel 2 og vers 14. Han som ga seg selv for oss, for at han skulle kjøpe oss fri fra all urettferdighet og rense for seg selv et eiendomsfolk som har iver etter å gjøre gode gjerninger. Og 1. Peter kapittel 2 og vers 9. Men dere er en utvalgt slekt. Et kongelig presteskap, et hellig folk, et eiendomsfolk, så dere kan forkynne hans underfulle storverk, han som kalte dere ut av mørket og inn i sitt underfulle lys. Herre, vi takker deg for at denne kvelden er i dine hender, og vi ber om at ordet skal bli levende gjort for oss, så vi kan gå herifra styrket og oppbygget på vår høyhellige tro. Amen. Bileam var leid for å forbanne Israel. Fire ganger prøvde han. Hans oppdragsgivere førte ham til sted etter sted. Fire forskjellige steder forsøkte han å forbanne Israel, men uten å lykkes. Det startet ikke så bra for Israels fiender, for allerede før de hadde kommet ordentlig i gang, var Bileam i gang med å velsigne. De hadde jo knapt gitt en startskudd før han var der og velsignet. Hør bare hva han sa. Hvordan skal jeg forbanne den som Gud ikke er forbannet av Gud? Og hvordan skal jeg forkynne harme over den som ikke har funnet harme hos Herren? Fra toppen av klippene ser jeg ham, og fra toppen av høydene skuer jeg ham. Se der, et folk som bor for seg selv, og som ikke regner seg blant folkeslagene. Der lå Israel. Gud har et eiendomsfolk, Israel. Jesus Kristus har et eiendomsfolk, menigheten. Vi er den treenige Guds eiendomsfolk sammen med dette folket Israel. Et eiendomsfolk. Et folk som er til bare for Gud. Et folk med særpreg. Et folk som Jesus Kristus har vunnet seg med sitt eget blod, og som Gud har skapt for seg selv.
Og disse folkene, og sånn innledningsvis taler jeg litt parallelt både om Israel og om menigheten som eiendomsfolket, før jeg skal se litt det som særpreger hver av de, og samtidig se på sammenligningen. Et annerledes folk. Den kristne menighet er kalt til å være et annerledes folk. Til å være sannhetens støtte og grunnvoll. Spesielt i vår tid er det særdeles aktuelt. I en tid hvor alt flyter, hvor sannheten devalueres, og hvor det virker som den enkelte troende kan gjøre som han selv vil, så er det viktig at den kristne menighet står fast på sannheten. For å demonstrere Guds visdom og Guds herlighet. Det tragiske, både for Israel og for den kristne menighet, er at disse folkene har ønsket å være lik alle andre. Det var jo Israels store utfordring å få lov til å være som andre folk. Tilbe de gudene som de tilba. Og ikke være dette strenge folket som Herren skulle lede på sin egen måte. Jeg mener, det var ikke bare for Israel å være Guds eiendomsfolk. Det stilte krav til dem. Og det er ikke bare for den kristne menighet å være eiendomsfolket. Det stiller krav til oss om å være annerledes enn andre folk. Men alltid har det vært dette ønsket om å være lik alle andre. Eller at man har forsøkt å isolere seg og fokusere på seg selv. Israel hadde den utfordringen. Fariseerne, de kunne jo ikke begripe og forstå at Jesus snakket vennlig om samaritanene. At han snakket med en kvinne ved Sykars brønn. At han dro til utlandet, til Tyrus og Sidon, langt opp mot Libanon, og ga et forskudd på hedningenes frelse til denne kvinnen, som han til og med som ikke tok imot fornærmelsen når Jesus snakket om smulene som falt fra de rikes bord. Jeg mener, denne eksklusiviteten preget Israel, og den har også preget deler av den kristne menigheten, hvor man forsøker å distansere seg for de som ikke er bra nok, som ikke har fått det til, som er annerledes, som har falt utenfor, som er så store syndere. Så du har både dette ønsket om å være lik alle andre, som den ene grøften, og denne eksklusiviteten, han kom bare for oss, på den andre siden. Guds folk har vært på sin høyde, både Israel og den kristne menighet, når de har vært tro mot sin Herre og sitt oppdrag. Da bevarer man dette preget av å være et utvalgt folk, samtidig som man elsker over alle grenser og inkluderer og forkynner evangeliet. Israel er Guds eiendomsfolk. De er utvalgt etter Guds eget råd. Nå har jeg mange bibelsteder her, og jeg vet at Israels venner, eller Ordet Israel, er et folk som elsker Bibelen. Så du som har med deg Bibelen, jeg skal forsøke å ta det litt langsomt, men samtidig, og at du noterer at du kan få anledning til det. 5. Mosebok, kapittel 7. Vers 6
til 9. Der står det. For et hellig folk er du for Herren din Gud. Deg har Herren din Gud utvalgt for at du skal være hans eiendomsfolk framfor alle folkeslag på jordens overflate. Israel er utvalgt etter Guds råd. Det begynte med kallet til Abraham. Gud kalte Abraham fra Ur i Kaldea. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Guds kall og Guds utvelgelse, det er noe Gud i sin suverenitet ikke har latt oss få innsikt i. Men i sin eget indre og i guddommen ble det fattet en avgjørelse om å kalle Abraham. Og av dette, denne mannen, skapte Gud et folk for seg selv, for å være hans eiendomsfolk. Og i Jesaja kapittel 43 og vers 1 står det noe spesielt om Israel. Det står: Men nå, sier Herren, som skapte deg, Jakob, og som formet deg, Israel. Går du til den hebraiske teksten, så brukes det samme ordet her, skapte deg, Jakob, som det ordet som står helt i begynnelsen av Bibelen. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Og det ordet skapte der, på hebraisk, bara, det har i seg å skape av intet. Da Gud skapte himmelen og jorden, så skapte han av intet. På latin sier man creatio ec nihilo, å skape av intet. Akkurat det samme skjedde da Gud skapte Israel. Og som formet deg, Israel. Skapte deg, Jakob, formet deg, Israel. Og det er klart at når Gud skaper et folk for seg selv med en hensikt, så er det noe helt spesielt Gud hadde i tankene. Hva var det som gjorde dette folket annerledes? Hvis du ser litt på en del sentrale punkter når det gjelder Israel, så vil du se hva som gjorde dem annerledes. For det første, 5. Mosebok, kapittel 5, vers 7-10. Den Gud de tjente gjorde dem annerledes. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke lage deg noe utskåret bilde, noen etterligning av noe som er i himmelen der oppe, eller på jorden her nede, eller som er i vannet under jorden. Du skal ikke falle ned og tilbe dem, eller tjene dem. For jeg, Herren din Gud, er en nidkjær Gud, som hjemsøker fedrenes skyld på barna i tredje og fjerde slektsledd, når de hater meg, men som viser barmhjertighet mot tusen slektsledd, når de elsker meg og holder mine bud. En Gud, midt i hedninge nasjoner, som hadde mange guder, så skulle de tjene en Gud. Og Salme 51, 8, sier noe om denne Gud. Du har lyst til sannhet i mitt indre, og i det skjulte lærer du meg visdom å kjenne. En Gud som lærer folket sitt sannhet og visdom. Ikke barneoffringer, ikke å ta liv av mennesker, men sannhet
og ærlighet. Og salme 51, vers 19. Offer for Gud er en sønderbrutt ånd, et sønderbrutt og angrende hjerte. Gud, det vil du ikke forakte. Tenk, en Gud som elsker en sønderbrutt ånd. Ikke et herrefolk. Ikke sterke mennesker som alltid er på topp. Men han som bor i det høye og det hellige, han bor også hos den som er nedbøyet i ånden. Tenk hva det betyr for et folk å tjene en slik Gud. Den Gud de tjente gjorde dem annerledes. Deres grunnlov gjorde dem annerledes. Jeg har skrevet et innlegg i Dagen i dag, som foreløpig ligger på nettet, og som kanskje kommer i avisen en av dagene, hvor jeg setter som overskrift «De 10 bud gjelder i dag». Det er jo en del som tror at de 10 bud var en frelsesvei. Det var det aldeles ikke. For det er umulig at noen kan bli rettferdiggjort for lovgjerninger. De 10 bud var hjerteslagene fra en kjærlig Gud, som ville vise sitt folk oppskriften på livet, og hvordan man kunne leve et godt og harmonisk liv. Så deres grunnlov, de 10 bud, gjorde dem annerledes. Tenk bare, du skal ikke stjele. Et samfunn fri for korrupsjon. Du skal ikke slå ihjel. Et samfunn hvor man ikke tar liv av hverandre. Et samfunn bygget på sannhet, renhet, trofasthet i ekteskapet, og så videre og så videre. Det er klart at det gjør et folk annerledes. Vi kan bare se på vårt samfunn i Norge. Hva som skjer når man går bort fra denne grunnloven. Det som gjorde Israel annerledes var deres oppdrag. For helt fra begynnelsen hadde Gud et oppdrag til dette folket. To oppdrag vil jeg spesielt trekke fram. For det første, å gi oss ordet. Israel har forvaltet ordet så nitidig og gitt det videre som en velsignelse til verden. Og tenk spesielt da på det gamle testamentet, men også de som skrev det nye testamentet, som var jøder, hadde bakgrunnen fra den kulturen som hadde fått fram hele det gamle testamentet, og den nitidige nøyaktigheten som han la for dagen når det gjaldt å overlevere tradisjoner, både muntlig og skriftlig, fra generasjon til generasjon. Dette folket har gitt oss Bibelen. Og det har gitt oss Jesus. Frelseren. Dette folket som i det gamle testamentet, hvor Gud sendte profeter som fortalte om det som skulle komme. Og til og med denne verslige profeten, Bileam, kunne jo ikke la være å profetere om den stjernen som han så og som skulle komme. Så hele det gamle testamentet peker fram imot han som skulle komme. Og så sto han der. Og Jesus sa til kvinnen ved Sykars brønn, for frelsen kommer fra jødene. Så dette folket var sannelig annerledes. Jeg husker for en del år siden, da jeg studerte hebraisk ved Universitetet i Bergen, så min lærer het Sussmann. Han hadde litt av en historie.
Han var jøde. Han overlevde Bergen-Belsen. Giftet seg med sin kone, som var datter av overrabbineren i Tsjekkoslovakia, som også hadde vært i konsentrasjonsleir. Han fortalte om respekten som dette folket, hans eget folk, hadde for ordet. Og jeg glemmer ikke når han fortalte, for jeg holdt på å lese der i Første Mosebok, at når de skriftlærde som skulle skrive av bokrullen, fordi den gamle bokrullen skulle settes til side, ikke brukes lenger, fordi det var kanskje en liten rift kommet i bokrullen, og man kunne jo ikke bruke en bokrull med et lyte i gudstjenesten. Så hvis det kom en liten rift i bokrullen, så måtte man skrive av den bokrullen til en ny bokrull. Og han fortalte at disse skriftlærde, når de skrev fra høyre mot venstre, og de kom til det vi kaller for tetragrammet, JHVH, så altså det navnet som Gud sa han hadde da han møtte Moses ved den brennende tornebusk. Jeg er. Så når Moses skulle si hvem har sendt meg, så skulle han svare jeg er har sendt deg. Den vanlige oppfatningen i dag når det gjelder uttalelsen av det ordet er Jahve. Men jødene våget jo ikke å si Jahve. For det står jo, du skal ikke misbruke Herrens, din Guds navn. For Herren vil ikke holde den uskyldige som misbruker hans navn. Så når de kom til dette tetragrammet, så sa de jo ikke Jahve. De sa Adonai. Men de skriftlærde, de måtte jo skrive tetragrammet. Og da fortalte Sussmann at når de kom til dette ordet, som i vår Bibel er oversatt med Herren, så måtte de foreta et renselsesbad av med klærne opp i renselseskaret, og så måtte de dukke ned til det var en håndsbredd med vann over hodet. Og så kunne de stå opp, tørke seg, og så kunne de skrive JHVH. Så skrev de videre. Så kan du telle da, hvor mange ganger ordet Herren står i en bok i Bibelen. Det var en nitidig ærbødighet for det ordet de var satt til å forvalte. Dette folket, eiendomsfolket, ble preget av det oppdraget de hadde. Og dette fikk et synlig uttrykk. Og det synlige uttrykket så alle som iakttok Israel fra høyden, der hvor de leiret seg. 12 stammer leiret seg i korsform. Og midt i korset sto sammenkomstens telt. Og der åpenbarte Herren seg. De leiret seg i korsform. Og Herrens herlighet hvilte over tabernaklet. Folket kunne se det som en skystøtte om dagen. Som en ildsøyle om natten. Dette folket var sannelig et eiendomsfolk. Og så lød det fra Herren selv at de ikke skulle blande seg med andre folk. 5. Mosebok. Kapitel 7, vers 1-5. Når Herren din Gud fører deg inn i det landet som du nå kommer inn i og skal ta i eie, og han driver mange folkeslag bort fra ditt ansikt, men slik skal dere gjøre med dem. Alterne deres skal dere rive ned, og steinstøttene deres skal dere bryte ned. Asjerapelene deres skal dere hogge ned,
og de utskårne bildene deres skal dere brenne på ilden. Så kan man jo spørre hvorfor denne blodsutgytelsen mot andre folk. Og når vi med våre øyne betrakter krigene som beskrives i Det gamle testamentet, så lurer vi jo på hvordan det kunne stå en kjærlig Gud bak. Men det hadde jo en spesiell hensikt. Hvis dette folket ikke hadde gjort slutt på tradisjonene og kulturen til de folkene som var omkring, og som bodde i de landene som Israel hadde fått fra Herren, hvis de ikke hadde gjort det, så hadde de jo Israel som nasjon vært borte for lengst. Så vi kan ikke bare se dette i lys av en moderne, humanistisk tankegang. Selv om vårt eget Europa for tiden ikke akkurat er preget av humanisme, med krigen i Ukraina, så må vi se det ut fra det perspektivet at Gud måtte bevare dette folket som sitt eiendomsfolk. De skulle ikke blande seg med andre folk. Guds herlighet var blant dem. Det leser vi i 4. Mosebok, kapittel 23. Det er en del av det som Biliam sa, og vi leser der i kapittel 23, vers 8 og 9, hvor han sier: «Hvordan skal jeg forbanne den som ikke er forbannet av Gud? Og hvordan skal jeg forkynne harme over den som ikke har funnet harme hos Herren? For fra toppen av klippene ser jeg ham, og fra høydene skuer jeg ham. Se der, et folk som bor for seg selv, som ikke regner seg blant folkeslagene.» Og så har ikke Gud forkastet sitt eiendomsfolk. Israel er fremdeles Guds eiendomsfolk. Det slår Paulus fast i Romerbrevet, kapittel 11. Og i to første versene der sier han: «Jeg spør da, har Gud forkastet sitt folk som han forutkjente? På ingen måte. Jeg er jo også en israelitt, av Abrahams ett, av Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sitt folk som han tidligere har vedkjent seg.» Israel er der. Men akkurat nå har frelseshusholdningen gått ut til hedningene. Som du leser i referatet fra kirkemøtet i Jerusalem, eller apostelmøtet i Jerusalem, i Apostelens gjerninger 15, at Gud ville reise opp et folk for sitt navn blant hedningene. Og så går Guds frelsesplan tilbake igjen til jødefolket, og der skal de ta imot ham. Eiendomsfolket Israel skal ta imot Jesus Kristus når han kommer. Som du kan lese om i Zakaria kapittel 12. Og da går vi over til det andre eiendomsfolket. Der hvor Gud arbeider i dag. Og du ser faktisk noe av det samme der. Den utfordringen at dette folket, og jeg snakker ikke om det sekulære samfunn, jeg snakker om den kristne kirke, om Guds menighet. Vi er i verden, men ikke av verden, som Jesus sier i sin ypperste prestlige bønn, Johannes 17. Dere er ikke av verden, slik som jeg ikke er av verden. Og du finner det samme der. Den kristne menighet er et hellig folk. Hellig betyr satt til side for en årsak. Satt til side for Herren. Et folk som er annerledes. Men også her har dette ropet
fra kirkesamfunn etter kirkesamfunn. Vi må jo følge lovene. Vi må jo følge det som er politisk korrekt. Vi må jo vinne verden. Vi må være lik verden. Vi kan jo ikke, og så videre og så videre. De mest hårreisende uttalelser kommer fra biskoper, fra kristenledere, hvor man ønsker å være lik verden. Akkurat som Israel. Men vi er kalt til å være annerledes. Jeg holdt på å si, koste hva det koste vil. For det vil koste. For den som i dagens samfunn ikke er villig til å være en Jesu Kristi disippel, han blir fort oppslukt av den sekulære agendaen. Det sies at de første kristne, da er vi tilbake i det første århundret, de ble ikke forfulgt for det de sa ja til, men for det de sa nei til. De kunne tilbe. De kunne tilbe Jesus. De kunne ha sine samlinger. Hvis de samtidig hyllet keiseren som guddom. Altså, de kristne fikk være i fred dersom de også samtidig tok del i keiserdyrkelsen. Men det kunne de jo ikke. Og fordi de sa nei til det samfunnet ba de å si ja til, så ble de martyrer. Samme i dag. Du kan få lov til å være en kristen, men ha det for deg selv. Vi kan få lov til å ha møter, men vi får, og ja, noen steder får man ikke lov til å ha friluftsmøter engang. Men vi skal, du kan få tilbe Jesus, hvis du også tilber den sekulære agendaen. Nei. Og sier vi nei, så må vi betale prisen, men det gjør vi med glede. 1. Korinterbrev kapittel 6 sier, for dere er kjøpt med en høy pris. Gi derfor Gud ære i deres legeme og i deres ånd. For både legeme og ånd hører Gud til. Og 1. Peter kapittel 1 fra vers 18. For dere vet at det ikke var med forgjengelige ting som sølv eller gull. Dere ble frikjøpt fra det tomme livet dere arvet fra fedrene, men med det dyrebare Kristi blod, som av et lam uten lyte eller flekk. Hva er det så som gjør oss annerledes? Jeg mener, som kristne, som menighet, som kristen kirke, hva er det som gjør oss annerledes? Den Herre vi tjener gjør oss annerledes. Akkurat som den Gud Israel tilba gjorde dem annerledes. Den Herre vi tjener gjør oss annerledes. Apostlenes gjerninger kapittel 17. Disse som har snudd verden opp ned er også kommet hit. Jason har tatt imot dem hos seg. Og de virker alle i strid med keiserens påbud og sier at det er en annen som er konge, Jesus. Der var ankepunktet mot dem. Eller Filipperne, kapittel 2. Derfor har også Gud høyt opphøyet ham og gitt ham navnet som er over ethvert navn. For at i Jesu navn skal hvert kne bøye seg. Dere som er i den himmelske verden, og deres som er på jorden, og deres som er under jorden. Og for at hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Vi er annerledes fordi vi mottar inntrykk. Vi er sammen med, vi tilber. Vi leser i Bibelen, vi hyller han som er himmelens
og jordens Herre. Det som gjør oss annerledes er faktisk det livet vi lever. Vi lever et annet liv. Det er forskjell mellom det sekulære samfunnet og måten de lever på, og en troende som følger Jesus i sant disippelskap, hvordan vi lever. Overgi derfor, Kolossene 3 er for øvrig, Kolossene 3 fra vers 5. Overgi derfor deres jordiske lemmer til døden. Hor, urenhet, syndig begjær, ond lyst og grådighet som er avgudsdyrkelse. På grunn av disse ting kommer Guds vrede over ulydighetens barn. I disse syndene vandret dere selv en gang da dere levde i dem. Men nå skal dere også legge av alt sammen. Sinne, vrede, ondskap, bespottelse, skitten snakk fra deres munn. Lyv ikke for hverandre, siden dere har avkledd det gamle mennesket med dets gjerninger, og har ikledd dere det nye mennesket, som blir fornyet til kunnskap etter bildet av ham som skapte det. Det som gjør oss annerledes, er det oppdraget vi har. Vi har faktisk et oppdrag om å vitne om Guds herlighet, både for maktene og for myndighetene. Og stå fram som lys og salt i denne verden. Vi er annerledes på grunn av den boken vi leser. Når vi leser i den boka her, så leser den boka oss. Den er som et speil som vi kan speile oss i. Og samtidig som er den som et vannkar, så vi kan rense oss. Vaske oss. Vi er renset i Jesu Kristi blod. Men vi kan vaske oss fra den skitten og de tankene og det inntrykket som vi får fra det samfunnet vi leser i. Det som gjør oss annerledes er at, det er den boken vi leser i. Og derfor kanskje det ikke er så stor forskjell på en del kristne og det sekulære samfunn, for de leser lite i den boka her. Men les. Ta til deg. Og den vil prege deg. Vi er annerledes på grunn av de vennene vi har. Den kristne menighet. Brødre og søstre. Og vi kommer, kjenner oss inkludert, kjenner oss elsket. Og vi møter forståelse, tilgivelse når vi har falt. De vennene vi har gjør oss annerledes. Og de tankene vi tenker gjør oss annerledes. Det står faktisk i 1. Korinterbrev kapittel 2. Dere har Kristi sinn. Hvor har vi fått det fra? Først og fremst i en fødelsen. Fått en ny ånd i vårt indre. Men så at vi har blitt fornyet. Blitt forvandlet ved fornyelsen av vårt sinn. Ved å lese Guds ord. Og det som gjør oss annerledes er det stedet dit vi er på vei. Vi er på vei til himmelen. Vårt rike er ikke her. Vårt rike er der hjemme. I himmelen, og derfor vårt rike, sier Paulus, er i himmelen. Og han sier, la deres hu stå til det som er der oppe, og ikke det som er på jorden. Vårt rike er i himmelen, og derfor venter vi også nær Jesus Kristus som frelser. Det som gjør oss annerledes er Jesus. Herre, takk at du la det ord vi har delt med hverandre i kveld gjøre sin virkning. Vi priser deg, Herre, at vi får være ditt eiendomsfolk. Vi takker deg, Herre, for at Israel får være ditt eiendomsfolk. Og Herre, vi ber, gjenreis Israel. Gjenreis din menighet. Takk, Herre, at du ved Jesu Kristi blod har gjort oss til ett.